Den ser ekte ut. Den er så vakker. Og skummel! Vi blir kjempestore. Ja, det er veldig mange som vil bli lurt snart. Alle vil tro vi er gjørmemonstre. Vi blir legender. La oss sette i gang. Så gøy, nå kommer de til å bli overrasket. Ok, ta på dere utstyret. Ikke noe å se her. Du så ingenting. Vanskelig publikum. Til høyre. Vi skal til høyre, Mush-Mush. Til hva for noe? Høyre. Høyre. Din høyre eller min? Er det ikke likt for alle sammen? Går han mot det treet der? Det virker sånn. Å nei, pass opp! Streker i skogen? Nei! Ble den malingen sølt ut før vi kom hit? Ble den? Kanskje? Det virker ikke sånn. Ups, beklager. Dette var en sjelden maling. Som i veldig, veldig sjelden? Veldig, veldig, veldig sjelden. Jeg var redd du skulle si det. Den er så sjelden at den bare kommer fra den mystiske sløffbillen. Ja, det stemmer. Kom. Post. Stilig! Nei! Vent. Hva er en sløffbille? Sløffbiller er genert og gjemmer seg ofte. Men man kjenner dem igjen på det skinnende, gjerne skallet. Greit, vi skal finne en! Lykke til!